første måned angret jeg på, husker jeg. Hadde bare tenkt når den kontrakten her over, så skal jeg hjem kjappest mulig på første fly. I Tyskland spilte jeg jo bare for moroskyld egentlig. Før jeg kom hit så gikk det meste I fest og venner og de tingene der. Så var det jo onkelen min da, som tok kontakt med meg og spurte om jeg kunne tenkt å prøvespille for Strømsgodset. Og den gangen tenkte jeg, ja, uke ferie, ikke sant? Dra oppover, se familien og se hvor god man egentlig. Jeg hadde ikke tenkt meg noe mer enn det egentlig. Og så trente jeg her, og så gikk det jo ganske bra, og så hadde vi vel tre treninger, tror jeg det var, og så... Fjerde trening, så var det var oktober da. Fjerde trening allerede, så fikk vi ikke trent ute, for det hadde blitt kaldt, og klubben hadde ikke skrudd på varmen, ikke sant? Så fjerde økta ble på sykkel inne, husker jeg. Og så måtte jeg dra, så jeg hadde egentlig bare, jeg tror det var tre eller fire treningsøkter da, med klubben. Og så dro jeg hjem, satt I bilen med onkel på vei for å spise pizza. Siste kvelden før jeg skulle hjem igjen, og da ringte Jostein da, og sa at de hadde lyst til å signere. Så den gangen tenkte jeg egentlig ikke så mye på det, at jeg skulle havne her. Det var liksom kult å få trent litt og ha det moro, men onkel tok initiativ, og så ble det det ble da. Hvordan var ditt forhold til Norge da, før du kom hit? Påske og jul, hytte. Det var vel egentlig... Det jeg tenkte om Norge. Vi dro alltid I påskeferien dro vi på hytta til farfar og gikk på ski og lagde bål og grillet pølser. Det var liksom det og jul da. Noen ganger ikke så ofte, men det var liksom de tingene jeg først og fremst tenkte på når jeg tenkte på Norge da. Familietid på hytta med ski og bare skikkelig kos. Det var egentlig kun de tingene jeg hadde å forholde meg til når jeg tenkte på Norge. Så det var litt spesielt å komme hit, og jeg kunne jo språket, jeg forstod det, men jeg snakket ikke mye, jeg skrev ikke, så det ble jo en stor omstilling plutselig, ja. Fra 20 år og bare kos til den tiden, bare på den tiden da, med, som nevnt flere ganger nå, venner og alt det der, til å komme hit og være på en måte litt ensom og lære seg språket, ny kultur, helt annen hverdag da. Så det gikk heldigvis bra til slutt. Så I første måned angret jeg på, husker jeg. Hadde bare tenkt når den kontrakten her over, så skal jeg hjem kjappest mulig på første fly. Men så hjelper det selvfølgelig når du spiller. Ting går bra, og så blir det jo bare mer og mer naturlig å bli værende her da. Altså planen, selv om jeg trivdes I 2011, 12, 10 for så vidt også selvfølgelig, men da begynte det jo å bli bedre og bedre, så var jo fortsatt alltid planen til å, eller planen å komme seg hjem en dag da. Og så får du samboer og får barn, og så jo helt klart det første prioritet. Og så trives jeg I klubben. Nå bor jeg ikke I Drammen lenger, da, men byen fin. Selv om det stor forskjell fra Berlin, da. Så trives på alle måter. Så det ble bare mer og mer naturlig etter hvert. Da. Du blir jo på en måte mer norsk når du har bodd her 12-13 år nå. Og har barna dine her og alt det der, så... Det blir jo på en måte det, selv om det tyske kommer aldri til å forsvinne. Og så det jo fortsatt, når jeg oppdrar barna mine, så det mer tysk enn norsk da. Det det. Så det sitter mye igjen, og kommer alltid til å være en del av meg. Nei, jeg har fortsatt familie I Tyskland, ikke sant? Mamma bor der, tante, onkel. Så vennene mine bor der, ikke sant? Så jeg veldig viktig del fortsatt, selv nå har jeg ikke vært der noe I det siste da, men selv om du det ikke så ofte da. Så alle de relasjonene som jeg har vært fortsatt der da. Med venner, familie og hele pakka, og da det viktig for meg at ungene på en måte vet hvor pappa kommer fra, og klarer å identifisere seg og skjønne litt da, hvordan jeg har hatt det da, når jeg vokste opp siden jeg ikke kommer herfra.